Hei sann! Mitt navn er Eskild Fors, og jeg ønsker en rolle i Ray Kay sin nyeste musikkvideo. Skuespill er noe jeg alltid har brent for, og jeg trives svært godt foran kamera. Gjennom årenes løp har jeg jobbet med mange små ulike roller, alt fra korte humoristiske sketsjer. Altså, vi ante ikke at folk bare ønsket seg harde pakker og elektronisk utstyr. Til mer alvorlig drama. Jeg har også laget en del kortfilmer til YouTube. Kanskje mest nevneverdig er en parodi av iPad 2, som på bare noen dager ble en millionhit. Jeg har alltid drømt om å være med på en profesjonell produksjon, og jeg føler at dette kan være min store sjanse. Å få være med i en musikkvideo og dra til Miami og treffe Ray Kay hadde uansett vært en drøm kommet i oppfyllelse. Jeg hadde egentlig tenkt å filme dette ute, men sånn er den norske sommeren.